Ikke gå glipp av Mickey Mouse fabelaktig eventyr på Disney Junior. Men nå kommer enda et magisk øyeblikk. I dag er det Donalds bursdag. Og Mickey og vennene hans skal overraske ham med favorittretten hans. Vafler. Men ingen legger merke til at Snipp og Snapp lusker rundt. Og de spiser opp alt sammen. Stakkars Donald. Så for å gjøre det godt igjen, må ekornene fikse en skikkelig digg plan. Og organisere et løp med spiselige biler som kjører forbi noen av Donalds favorittsteder. Klar, sulten, gå! Løpet er i gang! Første oppgave er vaffelkast! Fang en vaffel med tenna! Kasta! Dere tar imot! Bursdager går ikke alltid som planlagt, men ingenting er bedre enn å ha en herlig gjeng venner å feire sammen med. Gratulerer med dagen, Donald! Abonner for å finne flere videoer, og følg med på Disney Junior for å se favorittseriene dine.